Skru oss om i kveld med nå, Karin Julsrud. Hallo? Hallo? Hva er telefonen da? Å, et øyeblikk. Nå kommer han snart. Det er nemlig en bestemt vi har ringt til. Hallo? Hallo, er det Henke Kolstad? Ja. Dette her er Karin Julsrud fra lørdagsbilaget som ringer deg i kveld. Nei, er det det? God dag, god dag, Karin. God dag, god dag. Nå er du inne direkte i programmet vårt. Nei, er det det? Ja, det er det, vet du. Du har bursdag i morgen, du. Ja, visst har jeg det. Ja, gratulerer. Tusen takk. Hva gjør du for noe akkurat nå? Hva jeg gjør? Ja. Ja, jeg i grunnen går og forbereder meg til å ta imot litt hyggelige mennesker i morgen. Akkurat, ser du på TV da? Jeg kikker inne på deg av og til, ja. Du gjør det? Ja. Har du fått mange blomster i dag? Kolossalt mye. Å, så hyggelig. Ja, så hyggelig. Alldeles er jeg nesten flau over hvor hyggelig alle mennesker er. Hva er den nydeligste blomsten du vet om? Hva sier du? Hva er den nydeligste blomsten du vet om? Ja, den nydeligste blomsten der alt kan være skjønt, synes jeg. Alle blomster er skjønne, men ja, anemoner. Ja vel. Du, Henke, ja? Vi har en liten overraskelse til deg. Nå må du legge fra deg røret og gå og åpne døren. Ja. Gjør du det? Ja. Ja, fint. God dag. Det er fra lørdagsbilaget. God dag. Ja, med en liten overraskelse. Det er en riktig lørdagsbilagskake på forskudd. Vær så god. Nei, men dere er... Hvordan finner dere på sånt da? Ja, vi er inne direkte nå. Nå er du på det. Ja. Kan vi få lov til å komme inn? Selvfølgelig kan vi få komme inn. Ja, skal vi se om dette går? Det er bare tjukke familien her altså. Flott. Skal vi sette oss inn ved TV? Se her nær, ja. Bare kom, du Henke. Henke, bare kom her nå. Ja, takk. Så... Nei, men du store min. Ja da, vi er på. Bare ta plass i... Se her, her har vi kaker og greier. Hva? Hva står det på, da, Tommy? Der står det, vi gratulerer med 70-årsdagen, og så står det LB, det er vignetten, eller logoen vår, lørdagsbilaget. Ja. Men du, vi har mer hilsener til deg. Kan ikke du sette fra deg kaka? Jo, det skal jeg få lov til. Og så setter du deg godt til rette i stolen her. Jaha. Og så kommer det en... hvis du titter bort på TV nå, om en liten stund, så kommer det en... hilsen fra en god venn av deg, tror jeg, som du setter pris på. Skal vi se, ja. Jeg vet ikke hvordan jeg skal gi uttrykk for. Fordi det ender bare med, at jeg gleder mig til at tude. Og det er jo ikke mening. Det skal være en glædesdag for dig. Ikke? Du skal være glad. Du er frisk og rask på denne store runde dag. Havde jeg haft det lidt anderledes, så kan du tro, så havde jeg været oppe og besøge dig. Så havde jeg været stuen rigtig levende. Ind i stuen og trykke din hånd og tage dig min favn, som jeg ønsker så tit. Men som sagt, det her skal heller ikke være for længe. Hovedsagen er, at jeg havde mulighed for at være med til at hylde dig, min elskede ven. Tillykke på dagen. Hils Else og børnene og alle vores fælles venner i Oslo og vær selv hilset på det hjerteligste af din altid hengivende ven, Paul. Ja, det... herregud. Var det en hyggelig hilsen å få? Om det var en hyggelig hilsen, herregud, jeg begynner å gråte. Du, det er bare koselig om du gråter. Det er min kjære, kjære venn, Paul Reichardt, ja. Kan du fortelle litt om han til de som mot formodning ikke kjenner til han? Ja, vi spilte sammen Den glade enke på en sentralteater i 1947-48. Og han spilte da Danilo, Wenche Foss spilte enken, og jeg spilte denne Negus, ja. Denne ambassadesekretæren der som løper rundt og er fjollete og komisk. Og vi, og siden den dag så har vi hatt et varmt og sterkt vennskap hele livet igjennom. Ja, han ville gjerne sende deg en hilsen som du kanskje forstår. Forstår dette. Han kan jo ikke være her i morgen, for han har vært litt syk i det siste. Ja, ikke bare litt, stakkare. Han har fått et slag, så han ligger sittet. Altså, lammet i venstre siden, så det er beklagelig. Jeg var hos ham på hans 70-årsdag for 2 år siden. Ja, for han har nemlig bursdag i dag. Han har fødselsdag i dag, ja. Ja, det er riktig det. Han er februar, og jeg er den tredje. Ja. Akkurat. Du, vi er noe farende fanter, vi. Vi må bare si at du får kose deg riktig i morgen på selve den store dagen din. Ja. Og så får jeg gjøre nemlig en ting. Mm.
ønsker deg til lykke på vegne av både seere og hele det norske folk. Og så får jeg rote meg tilbake igjen til studio igjen. Tusen takk skal dere ha. Dette var fantastisk, jeg forstår ingenting. For dette direkte. Så hyggelig, så hyggelig. Okay. Tusen takk skal dere ha. Jeg har fått en praktfull blomsterbukett fra direksjonen i NRK i dag. Og det har gledet meg stort altså. Ja. Okay. Hils til alle sammen, og tusen takk. Det skal vi gjøre. Ja, gi Karin en kyss på, ja, bare på kinnet. Det greit, det greit. Takk.